Trafikken går som normalt i Karmsundgata. Tidligere år har fakler og kors markert trafikkofrenes dag. I år ble imidlertid arrangementet avlyst. Jeg synes jo det trist. Jeg sier det jo en viktig dag. Ikke bare for de pårørende, men også for oss som er med på en måte på og på en måte har noe mulighet til å gjøre det, for å si det sånt. 87 personer mistet livet på norske veier i 2021. 80% av disse er menn. Tallet er historisk lave. Vi har jo en nullvisjon, så vi ønsker jo ingen, selvfølgelig. Men 87 er jo et ganske lavt tall. Og det er vel kun andre gangen i moderne tid at det er så lavt tall som det er. Det er jo alt for høyt, men det er jo 6 stykker da, som har omkommet i Rogaland. Men til tross for lave tall, hvert enkelt tilfelle er ett for mye. Nå oppfordrer jo folk til å markere det på blant annet sosiale medier, at de kan skrive noen ord og legge et bilde ut. Og at det kan være et samtaleemne på dagen, det er viktig. Vi driver jo med holdningsskapende arbeid og kampanjer og sånt. Og vi håper jo det at markeringer og kampanjer kan være med og få folk til å tenke over hva de gjør i trafikken der. På hvilken måte påvirker det dere som jobber med dette, når dere leser det her og tenker over alle de skjebnene som ligger der? Ja, nei, det er jo følelsene bak det. Det er jo det. Det er mange skjebner som får livet sitt forandret, pårørende og de som omkommer selvfølgelig. Det sitter tett på kroppen? Ja, kjenner det på oss, vi gjør det altså.